Jeg heter Steffen, 33 år. Er gift. Til daglig så er jeg håndballspiller. Kommer fra Trondheim, men nå bor jeg på Sola. Nå har jeg spilt håndball i 12 år på toppnivå. Har vunnet det som vinnes kan i Norge. Både serien, cupen og sluttspill. Har også vunnet cup og serie i Romania. Jeg har takket nei til en del profftilbud i utlandet for å ha muligheten til å være med på 71 grader nord i år. Så når Nærbø kom på banen i Norge i første divisjon, så takket jeg heller ja til det. For der var det en sesong som er litt kortere. Jeg er gift med Camilla. Hun er også landslagsspiller i håndball, så vi har en felles interesse. Nå skal vi heldigvis bo sammen igjen. Vi har bodd 8 år av de 11 årene vi har vært sammen bort fra hverandre på grunn av håndball. Så nå starter et nytt liv for oss begge, men det gleder vi oss til. Men først skal jeg inn her og kjempe om en titel som ingen av oss har. Det blir nok sinnssykt å være med på, men jeg synes det er imponerende at du gjør det. Fordi? Jo, for at jeg hadde aldri klart det selv, og vært med på det. Nei, du har slettet meg i uke i teltet, tror jeg. Ja. Min største styrke er at jeg er i veldig god fysisk form. Min største svakhet, det må bli klaustrofobi. Det blir en stor utfordring, for jeg er jo ikke naturmenneske, for å si det sånn. Steffen virker som en skikkelig kjernekar. Løfter på sekken min oppover bakkene og hjelper meg sånn sett. Og han virker som han har et veldig sterkt konkurranseinstinkt, som ikke jeg kan nærme meg. Så det er litt sånn vanskelig å forholde seg til, men veldig bra for gruppa. Dere har vært veldig flinke, og dere er først. Gratulerer! Ja, til fellesstart, det er litt kult, for da ser vi litt hvordan står jeg med jentelaget også, i forhold til oss. Da får vi et mer reelt bilde av det enn det som var i episode 1. Vi begynner å slite litt på svømminga, at noen henger bak. Da hjelper vi hverandre. Noen dytter på andre faktisk midt i havet. Gratulerer, gutter! Vi har 71 grader nords største vinnerskaller på laget, så det er ikke meg jeg snakker om. De to der. Vi guttene ble jo veldig sammensveisa, og vi følte oss uovervinnelig. Så nå har du gått over til en litt mer utfordrerrolle, og det liker jeg også. Når vi får utstyret, så tar jeg egentlig bare ansvar for alt fellesutstyr. Vi er forskjellige mennesker og forskjellige fysiske forutsetninger til å klare den oppgaven vi skal. Og hvis vi skal ha noen mulighet for å vinne den etappen, så må vi gå raskest mulig. Så får vi egentlig bare kjøre på og håpe at det holder helt inn. Steffen er en ufattelig god lagspiller. Og han pusher, men når han ser at det ikke hjelper på en måte, så tar han heller tak i ting og spør meg om det er greit at de tar litt vekt på meg. Noe man bare må ta imot. Steffen er en fantastisk mann. Så det betyr at dere må ut i konkurranse i morgen? Jeg trodde vi vant det. Nei, det gjorde ikke det. Så da fortsatte bare kommer dere i teltet og får dere litt mat og en god natts søvn. Så ses vi igjen i morgen. Men det har vært veldig bra å se hvordan dere har tatt vare på Kim, og hvordan dere har fungert som lag, og at alle har gjennomført. Så jeg synes jeg skal være stolt av dere selv. Sykt! Vi lurte dem rett til høyre. Det her, ja, jeg skal ikke sammenligne dem nå, men jeg er jævla bra. Når vi står her nå og skal heise opp til flagget, så er det en lettelse uten tvil. Det er nesten sånn at det var viktigere for laget vårt å vinne den hytta på kvelden her, enn å vinne etappen i morgen. Tempoet på pakkingen til gruppa er jo ekstremt sakte. Resten er ikke ferdig, nesten ikke halvferdig engang. Og det blir en litt sånn, ja, hva skal vi si? Litt oppgitt da. At vi ikke kan komme oss på tur, for vi har noen frister vi skal holde, og
alt mulig sånn. Jeg tror Steffen ønsker å bli likt av alle. Og så er han jo en håndballspiller, så han er jo en lagspiller, og han sier jo hele tiden det at vi er et lag. Så det er jo en mulighet for at han gjør det fordi at han er sånn av person. Men jeg mistenker jo at han gjør det fordi at han har tenkt å komme veldig langt. Og selvfølgelig så er det også lurt å gå rundt litt og hjelpe alle i tilfelle det blir en duell og folk skal velge. Så det er godt å ha gjort noe godt til alle, så at de kanskje husker når de skal velge folk til duell også. Jeg trodde ikke vi skulle starte med taktikk allerede når vi var igjen 9 stykk. Men nå ser du at det har blitt grupperinger, så det er bedre å være førevar enn å sitte med skjegget i postkassa etterpå. I dag velger jeg å sette Marius og Elisabeth på topp, for vi har en liten avtale. Jeg har lyst til å ha med Pernille videre, selv om hun kom gratis inn i spillet igjen. Jeg gir faktisk Pernille 10 poeng, og så gir jeg Nina 1 poeng. Det er jo ikke noe å legge skjul på at jeg og Marius har hatt en avtale fra dag 1. Så har vi veldig lyst til å ha med oss Elisabeth og Felix opp til Nordkapp. Så det er egentlig våre allierte, for å si det sånn. Gratulerer, Johan. Jeg tror ikke jeg har noe å si at Johan fikk den. Det er godt for han å få, ja, det vidt, få den. Han er en sterk konkurrent. Han er sterk på sånne ting. Ja, absolutt. Jævla sterk på sånne ting. Men det som er synd på er jo Pernille. For det var jo Johan som... Jeg ville vært for personlig ha Johan ut før de andre. Siden at det er sånn som det har blitt, så har jeg satt ingen nederst. Jeg har satt alle øverst. Og når vi har brutt opp en annen lanse, så er det en grei måte å vise det på at vi faktisk har gjort det. Min reaksjonsevne er egentlig ganske bra. På en øvelse som her, så er det ganske små marginer. Og du skal hoppe på et millisekund, liksom. Så her er tilfeldigheter som avgjør, men jeg tror det fort kan bli en kamp mellom meg og Johan igjen. Det skal være én taper for hver runde, og det blir altså den som plasserer seg sist i riktig rute. Sykt, ass. Steffen blir førstemann ut av frikortkonkurransen. I bånn så setter jeg Elisabeth og Felix. Jeg tok en rulett om hvem som skulle være. Snudd brikkene og snudd litt på dem. Så nederst ble Elisabeth, og nesten nederst ble Felix. Det er en del av den gamle gjengen, men alliansen ble brutt forrige tur. Nå er vi ferdig med den alliansen, og da skjer ikke jeg det på sånn noe dolking i ryggen eller noe sånt. Nå spiller vi alene. Steffen, er du klar? Ja. Steffen, som er håndballproff, har kanskje en liten fordel på denne oppgaven. Det blir et bra press på meg nå å få ned dem ganske tidlig. Hvis jeg taper mye sekunder der, da skal det bli tøft å komme hjem til laget, for å si det sånn. Steffen trenger nesten et helt minutt på å få ned alle boksene. Bra. Yes! Så gult! Både jeg og Steffen er jo veldig konkurranseinnstilt. Men forskjellen på oss er at når konkurransen er over, så legger jeg det fra meg, mens Steffen, for han blir det sittende. Så han blir jo ordentlig muggen etter konkurranser han ikke vinner. Og det har jo vært alle konkurranser frem til nå, egentlig. Så det morer meg litt, da, å se en drive og surmule når han ikke klarer å stikke av med seieren. Steffen og Felix, dere er de eneste to som ikke har vært i en eneste avgjørende utslagskonkurranse eller duell. Steffen, hvordan har du klart å komme deg unna det? Nei, jeg har vært litt heldig, og vi har vært ganske taktisk klok, tror jeg, på veien. Men jeg er redd for at det er min tur i dag. Ja, en av dere skal ut i en utslagskonkurranse i dag, og det blir Steffen. 3, 2, 1. Vær så god, og slipp. Takk. Johan, ja. Beklager. Sånn er det, ass. Nei! Skal du stå lenge, Marius? Ja, det.
Det å gi frikortet fra meg til Steffen, synes jeg egentlig på sin plass. Det var enten Steffen som skulle ha den, eller Sven Kåre. Og planen virket veldig bra. Da får vi stemt ned enten Pernille eller Felix. På en tur før så har jo Trisha blitt merket etter å ikke fullføre den etappen. Og jeg frykter jo at det samme vil skje med Marius. Vi var jo en trekløver der med meg, Marius og Sven Kåre. Så hvis det skjer noe at Marius blir merket, så har jo spillet til Bernille vært helt genialt. Da har han faktisk kommet seg gjennom til en semifinale. Jeg har en avtale, så uansett hva som kom, så skal jeg gå sammen med Sven Kåre. Velkommen i morgen, Steffen. Jeg merker jo på energien deres at dere har skjønt at dere har tapt. Ja. Grattis, Steffen. Grattis. Siden alle tre kartmappene henger, så må jeg ha blitt først. Det kan jeg jo søren ikke skjønne, men mest sannsynlig så har jeg blitt det nå, da får jeg jo det hersens valget igjen. Velkommen til Nordkapp, Steffen. Takk. Og gratulerer. Takk. Hvordan føles det? Det føles bra. Ja. Men jeg vet også at det bare er første omgang. Ja. Så det, vi går likt ut i omgang nummer to. Så hodet er på plass, så jeg skal ikke juble ennå. Det føles utrolig godt å komme inn som førstemann. Jeg hadde egentlig kontroll på de siste kilometerne og så hvor de andre var i løypa. For jeg visste jo hvilken rute de hadde. Så jeg har egentlig gjort fra meg seiersgleden før jeg kom til mål egentlig, i dag. Så det var godt å komme opp og treffe Tom og alt utstyret holdt de siste to kilometerne. Så nå har vi nådd ett delmål. Felix svarer feil på det første spørsmålet. Steffen er veldig rask med å svare rett på de to første spørsmålene som han hadde fasitsvarene til. Han får rett også på det tredje, mens Felix må ta en strafferunde ut til midten av nettet. Han svarer rett også på det fjerde spørsmålet. Dette begynner å se lovende ut for Steffen. På det femte spørsmålet svarer han feil, og han må ut i nett igjen, han også. Felix får rett på første spørsmål. Men han svarer feil på nummer to, og må ut i nettet en gang til. Steffen svarer feil for andre gang på spørsmål fem, og må ut i nett igjen han også. Felix kommer videre til spørsmål tre. Han svarer rett på spørsmål fire også, og det betyr at det igjen er helt likt mellom han og Steffen. Der fikk Steffen endelig rett på spørsmål fem, men Felix bommer. Steffen svarer feil på det siste spørsmålet, og det betyr at ingenting er avgjort. Felix svarer feil igjen. Bra. Grattis, Steffen. Takk. Helt godt. Steffen, her er 295 000 kroner fra mobiloperatøren Vonkoll. Og her er bilnøklene. Gratulerer. Da er det vel bare å spytte champagne igjen? Gratulerer. Herregud, for en spennende finale. Det er godt jobbet. Skål, Steffen. Skål. Skål. Gratulerer. Fett eventyr.
Jeg er glad for det. Kan skjerm i bilen. Ja, hva synes du? Nei, jeg kan bli vant til det her.